Nei, det begynte i 8. klasse. De la en stol, og den kalte jeg Friluftsstolen. Og derfor firmaet mitt heter Friluftsstolen. Men i dag lever jeg med skilt og andre treprodukter og liksom det folk vil ha. Har skjedd det bra på reise. Har aldri sett det noen hindring til å jobbe. Har jobbet hele mitt liv. Har kjøpt ulaster og drevet av firma her i noen år. Denne påsken er først 12 år ute, og skal til Oslo.